Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. Nå skal vi se på den tyske samlinga, og da det jeg kaller samling på prøysisk. Vi skal se på nasjonalismen som kitt, altså som samlende. Og dette her tar utgangspunkt da, i dette kompetansemålet gjør rede for tanker og ideologier som har ligget til grunn for politiske omveltninger fra opplysningstiden til i dag, og vurdere betydningen av disse for menneskers muligheter til demokratisk deltakelse. Med utgangspunkt i Prøysen, som for så vidt utgjør store deler av Nord-Tyskland, altså dagens Nord-Tyskland, så er ikke de tyske statene samlet. Etter Wienerkongressen så var det ca. 30 tyske fyrstedømmer. Etter hvert så var jo dette her da et problem, og man får noe som heter en Zollverein, altså en tollunion, i nord, og det er da på en måte til Prøysens fordel. Altså det er et handelssystem som gjør det mulig å på en måte la varer og tjenester flyte friere mellom disse tyske småstatene i nord. Den som på en måte har æren for å samle Tyskland er da denne her, altså Prøyseren Otto von Bismarck. Som er da måtte et type statsminister i Prøysen, men som kommer til å spille en rolle da i samlingen av Tyskland. Han har ikke troa på at kan si, nasjonalismen og liberalismen på måte, vil føre til en tysk samling. Så i Bismarck og Prøysens tilfelle så er det da liksom nasjonalismen ovenifra. Det er ledelsen og myndighetene som tar på en måte ansvar i selve samlingsprosessen. Prøysen er jo det stedet som kanskje er mest industrialisert og for så vidt også mest militarisert. Så dette her blir, altså det blir brukt en del kan si, investeringer i industri og jernbane og opprustning i dette prosjektet. Han var en dyktig diplomat og for så vidt spilte korta sine riktig da, på en måte, i dette her. Men det smaker av det vi kaller blod og jern, denne samlingsprosessen. Fordi Østerrike er også veldig mange tysktalende mennesker i, så i den samlingen av Tyskland så kommer spørsmålet om Stortyskland med Østerrike, eller lille tyske løsningen med Prøysen som den som leder samlingsprosessen. Og Otto von Bismarck, han for så vidt valgte å gå til krig mot Østerrike for å på en måte sikre grensene i sør. Han skal jo ha sagt noe sånn som det her, da, som viser og for så vidt også at nasjonalismen skifter karakter. Altså fra liberal til mer konservativ. Når han sier noe sånn som at det er ikke med taler og flertallsbeslutninger de store spørsmålene i tiden blir avgjort, men med blod og jern. Og det er det Bismarck og Prøyserne gjennomfører når de da samler Tyskland. Nå skal vi gå litt mer detaljert til verks. Vi skal se på samlingen av Tyskland. Vi starter med denne tollunionen som i nord etablerer frihet mellom disse små fyrstedømmene, altså i 1834. Når Bismarck setter samlingsprosessen i gang, så handler det om å på en måte definere grensene. Og i Schleswig-Holstein, i grenseområdet til Danmark, der fantes det både tyskere og dansker. Men i 1863, altså endelig beseiret da, i 1864, så vinner da Prøysen over Danmark og
setter da grensene mot nord ved Schleswig-Holstein. Hvis vi tenker noen år frem, altså i 1866, så starter en krig mot Østerrike. Og det er jo denne, altså spørsmålet om lilletysk eller stortysk løsning. Og prøyserne ønsker å ha størst mulig innflytelse i denne samlingsprosessen, og velger da å gå mot krig mot Østerrike. Østerrike ble nedkjempet, altså nå er jo stort sett slag vi snakker om her, men det definerer grensene mot Østerrike. Og etter krigen mot Østerrike så blir det som kalles det nordtyske forbundet etablert, som er da styrt av Prøysen, men fortsatt er ikke hele Tyskland samlet. Dette tapet som østerrikerne hadde gjorde til at man fikk det som kalles dobbeltmonarkiet Østerrike-Ungarn i 1867. Så ungarerne får mer selvbestemmelse innenfor det som skal bli Østerrike-Ungarn. Det neste store utfordringen er da staten i sør, altså Bavaria eller altså Bayern-området. Dette grenseområdet mot Frankrike som kalles Alsace-Lorraine. I 1870 så blir det på nytt fremprovosert en krig mellom Prøysen og Frankrike. Og i denne sammenhengen så er det viktig å få med seg at de sydlige tyske statene, de støtter til slutt nå Prøysen i deres samlingsprosess. Og når Tyskland blir på en måte erklært som et keiserrike, så er også disse sydstatene med. Og i tillegg så er jo da krigen sånn at Bismarck og prøyserne vinner den. Og de blir jo for så vidt krona i speilsalen i Marseille. Og de fikk da det som heter Alsace-Lorraine og måtte betale krigsskadeerstatninger som var vanlig i slike kriger. Her ser dere dette berømte bildet da, hvor Tysklands keiserdømme blir erklært. Det er sånn at foran her, og det skjer i speilsalen i Versailles, altså i Frankrike, i Paris. Dere ser keiser William den første, altså han er jo da på en måte av preussisk kongsett, som nå blir Tysklands keiser William nummer én. Og så ser dere da i hvitt Otto von Bismarck som på en måte er den sentrale aktøren i denne samlingsprosessen.